is først i øst og ser til morgen kveld sørvestlig liten kuling. Enkelte snøbyger. På ytre Vestfjorden økning til nordøst i liten kuling i kveld vinkelte bris og oppåsvær. Fra i morgen og formiddag nordlig periodevis frisk bris og dreiende sørvestlig om kvelden. Enkelte snøbyger. Fra i morgen og formiddag. Vestbanken og Vestlandsbanken økning til nordøst i periodevis i kuling i kveld dreiende nordlig med periodevis sterk kuling i vest og snøbyger. I morgen tidlig minker vind til nordvestlig periodevis uten kuling. Vi ønsker jo at denne kulturen og denne livsstilen vi har hatt skal fortsette. De små kystsamfunnene, de kommer til å dø ut hvis det ikke fortsetter. Ungene har satsa, og da vil jeg anbefale ungene å satse på fiskeriet, for det er et kjempeyrke. Det er slitsomt, og, men man skal jo jobbe litt. Ingen har vondt ut av arbeid. Det er bare rosert. Altså, olja er jo ikke er så veldig redd for. Altså, jeg er mest redd for den trafikken som den utenfor kysten som den olja kan medføre når de skal frakte olja herifra. Og så er jeg også litt engstelig for at olje, eller at utvinningen skal skje i våre områder der som vi ligger og fisker. Der er litt grann betenkt. Men det har jo måttet gå an å komme til en enighet akkurat på det der. Vi kunne hatt noen fredede områder som var for fiskere, ikke for oljeutvinning. Og vindkraft, det har jeg ingenting imot hvis ikke vi får så kronisk mye vindmøller, men får vi noe sånn at vi kan være selvforsynt på denne øya, altså. Så har ikke jeg noe imot da. Fuglene, de er jo ferdig med å dø ut på røst. Vi har jo, blant annet kan jeg jo nevne at vi har hatt verdens største lundefuglekoloni her på røst. 25% ut av alle sjøfuglene som i Norges land var lunde på røst i den tiden da lundebestanden var normal. Men nå har det gått kraftig tilbake på grunn av da at det en ubalanse i havet. Jeg skal ikke si hvor ubalansen ligger gjennom det er. Overfiske av tobis og sild, er det for lite av den sorten? Eller det miljøgifter? Jeg skal ikke komme en bastant konklusjon på det der, men årsaken er at det er ubalanse i havet, ikke tvil. Det er en feil der som ikke har vært tidligere, for det var aldri sånn før i verden at ikke lundefuglen fikk ut ungene. Og det er ikke bare lunde, du har krytta, du har alka, du har lomvi. De der typiske sjøfuglartene går sterkt tilbake hvert år. Så det er litt skremmende. Den dagen at det er fritt for fuglen på røst, da har jeg sagt bestandig siden jeg var liten unge, da skal vi bare flytte herifra, for det er sjarmen med røst borte. Vi har jo selvfølgelig fiskeriene sånn som det er nå, men det er noe eget når våren kommer og fuglen kommer tilbake. Det er da liksom man levner til.